Hello, hello, it's Dixie, og velkommen til Barista America og farmen min. Jeg har fått høstet inn noe sånt her, det så jo dere, og så har jeg også fått plantet nytt å se. Da står innhøstingsbonus 78%, så jeg har fått 2 ekstra%, det funker fint å bruke denne stubbefreseren. Så nå det good, og så har jeg lagt på kalk på det nye her, og så har jeg også plantet her. Hvorfor har det blitt 98% innhøstingsbonus her, og 83% nå? Det vet jeg ikke. Men uansett, nå skal det i hvert fall vokse opp på likt. Så dette good. Nye spillregler denne uka her. Blir det over 3000 likes på alle videoene innen søndag, altså alle Farming Simulator-videoene, så betyr det rett og slett daglige episoder neste uke. Og vet dere hva, folkens? Dere har faktisk mer eller mindre 3000 på alle nå. Det mangler bitt litt på mandagsepisoden og gårsdagens episode, så kjør på. Det ser faktisk ut som det blir en uke til, altså. Men det var gøy det. Det var gøy det. Er du klar til å trykke like? 3, 2, 1, go! Og så må du trykke like på den videoen fra mandag, men vent til du har sittet den ferdig, kanskje. Ok, så, jeg har skrudd ned 10 år, som du kan se. Nå går 10 år real life, og det rett og slett på grunn av det at april er snart over, og jeg er 110% nødt til å få planta oppe på det jordet her før månen er over. Det er kanskje bitte litt juks, men saken det at jeg har ikke hatt tid til å spille så mye på grunn av jeg har vært litt opptatt. Og så har de andre vært inne og spilt på serveren, så da har tid gått, så det bare flaks at klokka bare 4:50 inne på serveren her nå når jeg logger på. Så jeg har satt ned tida, og så skal vi fokusere på de jordene der. Vi er nødt til å få gjort det. Har jeg stubbefrest her? Vent litt, hæ? Har jeg stubbefrest? Jeg kan ikke huske at jeg gjorde det. Vent litt, det står en traktor der borte. Ja, jeg har vel stubbefrest, ja, men det er jo helt topp det. Da må man bare få planta havre her fortest mulig med. Ja, se her, her står jo stubbefreseren. Men jeg ser det jordet her trenger kalk, så det må jeg fikse. Da blir det litt ekstra arbeid da, men det skal gå fint det. Ingen problem. Hvis det noen som lurer på hvorfor det ikke ble Satisfactory i går, da skulle liksom være episode hver dag 19.00. Grunnen for det var rett og slett at jeg fikk litt tekniske problemer med opptaket, så det var noe rart med lyden. Og så tenkte jeg at ok, jeg kan ta og gjøre opptaket opp igjen før episoden skal ut. Men vet du hva, jeg var så trøtt i går. Jeg har hatt en lang dag. Den som ligger der da, den burde jeg gjøre noe med. Men uansett, jeg bestemte meg rett og slett bare for å flytte alle på det. Så i stedet for så blir det en Satisfactory episode i dag, og så blir det en i morgen i stedet for, så vet du det. Jeg tror faktisk det er på tide å begynne å vaske utstyret her nå, for nå det en god stund siden jeg vasket ting sist her. Ting begynner jo å se helt fælt ut, så det må vi absolutt gjøre. Så når det gjelder kalk her nå, så det liksom en ting som irriterer meg litt, og det det at det ene jordet trenger ikke kalk, mens det andre jordet trenger kalk. Det jeg mener med det det at det litt sånn ut av synk, for de jordene der kommer jeg til å jobbe likt med hele tiden. Altså jeg kommer til å plante på dem på likt, jeg kommer til å høste inn på dem på likt, og så videre, ikke sant? Og da tenker jeg liksom, det jo litt dumt at jeg skal drive og kalke dem om en annen, så det jeg lurer litt på. Hva skjer hvis jeg hiver kalk på det jordet som faktisk ikke trenger kalk nå? Vil det da komme inn i samme rytmen, liksom? Jeg håper jeg får hente kalken og sånne når før jeg går tom for diesel. Det blinker jo på diesel. Nå skal vel jeg være maks uheldig her, sikker. Skal vi se palle med kalk? Nei, vi skal ikke ha flytende. Vi skal ha sekk. Vi skal ha kalk. Jeg tror vi tar 3 stykk. Ja, kjøp. Yes, $1000. Det koster penger dette greiene her. Men jeg vet ikke, det er kanskje ikke noe vits å kjøre kalk på begge jordene. Det er jo bare ekstra arbeid, egentlig. Altså, kanskje det greit at det annen kvart, så slipper jeg liksom å drive kalka 2 jorder hver gang det trenger kalk, liksom. Så ja, men kalk er kun det ene jordet med. For det en veldig kalkulert plan. Nei, ok. Ok, jeg nådde bensinstasjon. Jeg har diesel. Det ingen problem. Full kontroll. Vet du hva? Vi kjører full tank med. Jeg trenger penger nå, men vet du hva? Diesel er jo noe vi må drive og kjøpe uansett. Nei, vet du hva? Jeg tar ikke sjansen. $397. Jeg tar rett og slett ikke sjansen, for vi trenger hver eneste dollar her nå for å komme i gang med det neste prosjektet. Så da bare ansetter jeg noen til å kalke her, og så håper jeg at de er... Hæ? Ingen åker? Hva mener du? Kalk? Fant ingen åker? Må jeg ut på selv åkeren først? Der ja, ok. Nå funker det. Men ja, ta seg av det, og så... Wow, der hakker det. Og så stikker jeg og begynner på dette greiene her. Her er det jo klart å plantes. Jeg skjønner ikke hva tid jeg...
Stubbefrest, altså, jeg kan ikke huske at jeg gjorde det. Er det noen som har vært her borte og gjort det for meg, muligens? Skal vi se, der er en god del gjødsel oppi her, men jeg lurer på om vi bare skal ta dette her. Nei, det er flytende det. Det får ikke jeg oppi her, nei, stemmer det. Da må vi til butikken og bruke enda mer penger, for jeg trenger frø. Jeg tror ikke jeg trenger bry meg om gjødsel, faktisk. Jeg tror det er mer enn nok gjødsel der for i stolen. Ja, det var jo lite vits i å kjøpe to sekker med frø, da. Ja, ja, da har jeg det til fremtiden, men jeg skal jo liksom ikke bruke dollars nå. Det er jo det med hele planen. Ja, ja. Vi skal vel få det til. Hvorfor står den der? Jeg skjønner ikke helt hvorfor. Jo, stemmer det. Jeg klarte å kjøre ut forbi en bru, jeg, ja, når jeg skulle... Jeg tror det var gjødsla med flytende gjødsel. Og så satte jeg den der tingen fast. Så det får tilbake til butikken, så den må jeg huske å hente. Hva skjer med hjertet som man lager i dag, da? Er det nettet mitt, eller hva er det som foregår? Kjører full tank på denne her. $345. Det er ikke så stor tank på det her, så det går helt fint det. Nå har jo jeg kalka en fin stripe der nede. Så skal jeg nå bare ta og så... Ja, jeg tar og fikser to striper selv her nå, over begge jordene, og så ansetter noen. For det jeg lurer litt på om jeg også skal gjøre denne episoden her, skjønner du, det er jo å begynne på litt gras. For jeg har to kontrakter jeg skulle ha fått fullført. Jeg tror faktisk... At når de jobber på det jord... Åh ja, det er det som har skjedd! Hva er det for den traktoren stod der borte? Det jeg skulle si, det er at når de kommer til enden av det jordet her, så svinger de over på neste jord, og så begynner de på det også. Så da kan jeg bare ansette han her i det hjørnet, altså motsatt hjørnet av det jeg er nå, og så vil han kjøre frem og tilbake, og så stopper bort med brua der, ish. Så det er en god plan. For da kan jeg slikke og jobbe med noe annet, så lenge. Eller trenger jeg alle traktorene her? Det er jeg litt usikker på, jeg skal finne ut det. Det ble plutselig så veldig trafikk her. Han skulle forbi, og så må jeg rygge bak, og så... Det er ikke bare å bli millionær. Det er mye arbeid dette her. Men vet du hva? Har vi noe tro på at det blir at jeg blir millionær i løpet av det året her? Altså, jeg har litt tro på det, men jeg føler meg å være rundt sånn 57.000, 60.000, 62.000. Jeg føler meg å ha liksom vært rundt der ganske lenge nå da. Så vi har liksom ikke inntekter, selv om vi har masse drivhus. Men det virker som om drivhuset kanskje er med på å dekke... kostnader rundt reparasjoner og gjødsel og frø og alt dette greiene her da, så, og det er jo en bra ting. Jeg skulle ikke si jeg vil ta i stripa til, for det er liksom en liten sånn sving der borte, men vet du hva, jeg lurer på om jeg skal ansette den, og så se om han faktisk klarer det, for jeg ringer litt aldri testet om de klarer å ta den der svingen der borte. Så vi bare kjører inn her, og så ansetter vi noen, og så stikker vi og tenker litt her på hvordan vi vil gjøre ting. For sant, jeg må jo kjøre ugressfjerner her, og så må jeg også presse. Men både ugressfjerneren og presser er jo ganske brei, så den der må gå et par ganger, så med andre ord, jeg har ikke bruk for en til traktor helt ennå. Pluss at nå er nok han der borte ganske snart ferdig, og da har jeg en traktor til over. Så jeg driver bare og tenker, skal jeg begynne på en av kontraktene? Det er liksom det jeg tenker på da. Men det var en tanke som slo meg nå. Jeg tror faktisk ikke jeg bør gå på kontraktene akkurat nå, for det kan være, med tanke på at det har vært andre inne på serveren og tiden har gått, så kan det være det fullt oppe på møller, faktisk. Skal vi se hvis vi ser her. Døra. Oppbevaring, 4605 liter, 4644 er det igjen der. Så jeg vet ikke hvor mange liter som kan stå ut forbi jeg, men det skulle vel i teorien være et rundt tall, skulle det ikke det? Da kan det ikke bare være 4605 stående ut forbi, liksom. Så jeg tror ikke dere er fullt der oppe. Nei, men vet du hva? Ok, vi skal gjøre litt andre ting her. Vi skal faktisk gjøre litt andre ting. Den hengeren her, for eksempel. Der er ikke noe poeng at den skal stå sånn. Jeg er nødt til å få det brød og sånn av, og satte til side, så jeg kan heller gjøre litt arbeid på gården. Jeg er litt usikker på hvor jeg skal lagre det da, egentlig. For jeg har ikke lyst til å drive det ned og kjøre det ned i låven. For det er så trångt nedi der. Det er så mye arbeid å få det inn og ut. Så... Jeg kunne jo forsovet å lagre det her inne. Nei, jeg kan vel egentlig bare stable to i høyden her også, så jeg vet ikke hvor jeg vil ha det. Uansett så må det av hengeren, for saken er det at jeg kommer nok til å få bruk for denne her trøkken oppe på møller ganske snart, og da må jeg kunne kjøre den opp. Så hengeren, den er viktig. Jeg kan jo forsovet sette det der det nettopp sto da, bare uten hengeren liksom. Sånn, det står fint der, og bare ikke oppe vinden tar det, og så velter det ut over her. Jeg tar faktisk og gjør sånn jeg, og så kjører jeg trøkken opp på møller. For jeg kommer til å få bruk for den der ganske snart, pluss at jeg vil bare...
Jeg vil bare se hvor mye som faktisk er der oppe. For selv om det ikke er fullt, så kan det være en god idé å bare rydde litt der oppe, sånn at det er plass til mer. Men jeg har problemer med å svinge oppå her, tydeligvis. Det er faktisk fullt her. Men altså, hvor mange er det igjen der? 1000? Hvordan kan det da være? Åja, oppbevaringen er på innsiden, og det. Så hvis vi ser at den bygger seg opp, så betyr det at det er fullt. Det sier seg selv. Hva er det jeg trykker på? Men ok, da må jeg jo faktisk rydde her da. Da skulle jo egentlig tatt hengeren min nå da, eller den svære vognen nå. Og bare kjørt inn der med en gang. Kanskje. Nei, vet du hva, det går fint dette. Vi bare setter litt til sies. Sånn, da var det gjort, vet du. Nice. Godt jobbet. Oi, sånn. Jeg skulle ikke si godt jobbet, men det var det tydeligvis ikke. Jeg kommer helt sikkert til å få bruk for trøkken her oppe. Men jeg tar han med for det om, for det er ikke så mye jobb å ta han frem og tilbake. For det kan være... Jeg tviler på det, men det kan jo være at jeg faktisk må fikse opp i brød nå, at det jo kanskje står litt sånn dårlig stablet der borte. Jeg beklager forresten hvis denne episoden her blir litt kort, ok? Bare sånn at du er opps på det. For jeg har et par viktige ting jeg må ta meg av i dag, så jeg må fokusere litt på det. Jeg skal ha en del streams fremover nå. Jeg er litt usikker på om jeg begynner på lørdag eller om jeg begynner på søndag, men poenget er at det kommer til å være 5 dager på rad med streaming, mest sannsynlig. Så jeg holder på å gjøre klart litt ting og tang der nå, og jeg har veldig lyst til å bare fokusere på det i dag og få det gjort. Det er litt viktig. Men se da! Han har jo gjort en kjempejobb der borte. Dette her er jo helt nydelig. Han begynte på Jord 2. Nei, det har han ikke. Jord 2 er det hvite der, ja. Så da kan jeg jo for så vidt begynne å rulle over om jeg vil da, eller skal jeg kjøre ugressmiddelet først? Vi tar rulle først med, siden den er smalast. Av en eller annen rar grunn så har denne her fått all lakken sin tilbake. Ser du det? Han ser nesten helt ny ut. Det var bare her en dag han var ganske skitten, og så tenkte jeg, ok, da får jeg ta vaske han. Og så vasker jeg av han, og han er jo som ny. Så jeg vet ikke om det er noen som har lånt han, og så har de vært greie og reparert han. Jeg aner ikke, eller om det er en bøgg. Men det er greit det. Nå ser han ny ut. Han ser veldig ny ut faktisk, men han er skadet da. Han er ikke reparert liksom. Så jeg vet ikke. Da foregår litt sånne rare ting her på gården min av og til. Forsvinner litt maskiner av og til, og dukker opp noen vogner med høy, sånn helt random, og... Det er de andre som driver troller og tuller på. Treffer du her nå? Ja, ser meget bra ut. Jeg liker det, jeg liker det. Har han begynt på neste jorde, eller hva er det? Kjører ikke han langs veien nå? Hva er det du holder på med nå, du, mister? Du mangler litt å stripe her, ja. Så han tar seg av den først. Det er derfor de kjører over på neste jorde. For de treffer liksom akkurat bredt nok her, til at når de kommer til enden, så er de liksom fortsatt i nærheten av jordet, liksom, hvis det gir mening. Men du har jo fått litt her, da, så hvorfor... Ok, vet du hva? Jeg tror ikke han gjør dette korrekt. Eller, vent litt, hva gjør han nå? Nå rygger han, blokkert av en gjenstand, ok... Og så snur han. Og så er det veldig dunking i bakgrunnen, jeg vet ikke hva det er. Det ser faktisk ut som han tar det fra enden. Wow! AI-en er faktisk ganske smart. Nice! Fiksa det deg, vet du. Og så her må du presse seg sånn, ja, det er good. Da gjør vel han det samme, han kjører bare videre til neste jorda. Flott det! Og så når det gjelder det å sprøyte, da, så tror jeg ikke man kan ansette noen til det enda, for det er ikke bredt nok. Så, for den er jo så mega brei den jeg har kjøpt. Det jeg kan ta og gjøre mens jeg jo kjører bort til bakeriet her, og så bare se hvordan det er med brød. Jeg tror ikke det er fullt da, så jeg tviler sterkt på det. Hakker litt. Nei, det er langt ifra fullt her. Er det 2 rader som kommer her også? Ja, det må nesten være det. Ja, 2 rader kommer der her, så... 8 paller totalt da. Og hvordan er det med alt her liksom? 19.500... Oi, vi har faktisk gått igjennom en god del nå, plutselig. Vent litt her nå, det var en tanke som slo meg. Det er ikke sånn at når det blir fullt på denne linjen, så er det fullt. Og at det er derfor jeg har fått så lite brød? Nei, det har vært 2 linjer her, pluss at det hadde gått på oppbevaring her inne, hvis det ikke har vært plass her ute, så... Jeg synes det var litt snodig, for jeg føler han har lagt mye mer brød på kortere tid nå enn han gjorde i fjor. Som er veldig snodig. Men jeg skal ikke klage på det. Jeg skal jo bli millionær. Jeg håper bare den havren jeg holder på med nå er klar til vi har fått gått igjennom resten av mel og sånn nå. For hele planen her er jo selvfølgelig å få fart på
på brødproduksjonen, sant? Sånn at jeg kan kjøpe det jordet der og så lage et fint område der til parkering av utstyr og lagring av ting og bakerier og... Og hvis det andre ting dere mener jeg bør også satse på når det gjelder produksjon og sånn, si det ifra i kommentarene, så vet jeg hva jeg skal gå for. Jeg tenker i fremtiden så må vi jo nesten ha et meieri, for vi vil jo i gang med kaker og sånn, og det gjør vi jo på bakeriet, tror jeg, men vi trenger melk. Så hvordan er det med deg her nå da? Hvordan selger de? Er de klar liksom? Åh, silofor, 5500 liter. Oh yes, vi skal tjene peng. Vi trenger en traktor. Vi må dra dette her med oss. Vi skal selge det. Ja, jeg kan vente til desember med å selge det, men jeg har ikke lyst. Jeg trenger pengene nå. Så silofor, absolutt best i januar. Ikke desember, men i januar. 564. Det går for 482 på biogassanlegget. Så det, vet du hva, det er mer enn bra nok. Vi trenger de pengene her. Veldig. Nå skal det sies at jeg har opplevd at biogassanlegget ikke klarer å ta imot alt, men så har dere sagt det at hvis de bare lar de stå der, så vil de liksom bli spist opp etter hvert og tjene penger over tid, liksom. Vi får se. Hvis det er veldig mange som står igjen når jeg tømmer av her nå, så er jeg ikke så veldig hypp på det å la det stå der. Rett og slett av den grunnen at jeg trenger pengene litt kjappere. Men altså, nå får jo vi se hvor mye vi kommer til å tjene på det graset annen hver måned, da. Dette her er jo bare helt supert. Jeg håper vi tjener en god del på det. Skal vi se om jeg må gjøre sånn, og så må jeg kjøre opp på en litt rar måte her for å få lagt frem meg alt opp på kanten. Sånn, og så retter jeg opp. Tror det går, cirka der. Kan gjerne svinge den inn litt, sånn. Vi prøver der. Let's go. Pengene stiger. Pengene stiger som bare det. Åh, alle forsvinner. Kom an. Forsvinn alle. Yes! Wow! Vi fikk 48, 49, 50, 52, 53. Cirka 53,500 annen hver måned. Ja, takk. Jeg er meget fornøyd med det. Det er jo faktisk fantastisk. Men det er jo ikke akkurat nok til det prosjektet jeg holder på med der, for vi trenger altså 144,000 for å kjøpe den plassen, og så trenger vi 50,000 for et bakeri, pluss at jeg vil jo egentlig ta to bakeri, så det vil si 100,000, så vi trenger 244,000 med. Jeg har ikke sjans til det jeg da. For det som er tingen er jo at jeg har ikke lyst til å være for sent opp med de bakeriene heller, sant? For da... Da tjener jeg jo mindre i desember. Og hele poenget her er jo å få opp bakeriene fortest mulig, sånn at vi har mest mulig brød i desember. Det er jo det som er hele planen her. Så jeg vet ikke hva man kan gjøre for å tjene penger nå, altså, folkens. Jeg skal jo gjøre de kontraktene da. Skal vi se, de kontraktene, de vil gi meg så mye som 28,000. Ja, vi sier 28,500. 39,000. Vi runder det av til 40. 40,000 på to kontrakter her. 40,000, og så har jeg da noe inni her som skal selges. Det var jo da sojabønne. 34,614 liter. Skal vi se sojabønner. Hvor er de hen? Det går 3,966 i juni, så det er jo om ja, cirka en måned det. For nå er det jo straks mai, og så skal jeg bare gjennom mai, så kan jeg selge det. 3,966 per 1000 liter. Ok, da må vi rekne litt. Ok, jeg rekner på det. Det er cirka 140,000. Wow, er det så mye penger i sojabønner? Å nei, tanken er tom. Ja, men det er jo ikke bra. Hvem er det som er tom? Men altså, hallo. Det er jo helt episk da. Hvis vi kan tjene så mye på sojabønner. Grunnen for du tjener mye på det er sikkert på grunn av du får ikke rundballer ifra det. Åh, er du tom, du? Det må vi jo gjøre noe med. Hva er det tomt? Hva er det som er tomt, da? Åh, du har ikke mer frø. Ja, men det skal vi fikse. Men vet du hva? Jeg tror jeg er nødt til å stoppe han her borte først. Nei, jeg kjører bort han, jeg. Jeg vil ikke at han skal rulle her før jeg er ferdig. Han har tatt han igjen, faktisk. Altså... Spør du meg, så virker det som det er mer penger i sojabønner, egentlig. For altså... 140,000 på de to jordene der. Så hvis jeg da hadde gjort det en gang til, så hadde det vært 280,000.
hadde klart å gjort det 3 ganger i løpet av året, det får jeg vel akkurat til, så er det 420 000. Blir det ikke det? Det er jo nesten 500 000 det bare i sojabønner i løpet av et år da. Ha, vet du hva? Kanskje det er noe vi skal satse på i fremtiden, å kjøpe noen jorder kun for sojabønner? For det var noen av dere som sa det i kommentarene, ser du, når dere begynte å diskutere i kommentarene om det, at å nei, du må ikke begynne med sojabønner. Så var det flere som svarte på de kommentarene igjen og sa det at jo, sojabønner er det mye penger i. Og det dreves det. Men uansett da, vi får faktisk råd med nå, folkens. I juni så får vi faktisk råd til alt, tror jeg. For vi kommer til tjene jeg skulle si fryseriene, men det er ikke fryserier jeg har, drivhusene. Og så kommer jeg da til å tjene på sojabønnene i juni. Og da skal jeg jo ha råd da. Oi, der kom Maren. Og ja da, og så pluss kontraktene. Vet du hva, folkens? I juni så får vi det til. I juni så har vi 2 nye bakerier. Vi har et nytt område der. Kanskje vi også kan få råd til et bygg og lagre brød og sånn inni. Vet du hva? Nå begynner vi å nærme oss 1 000 000. Jeg springer Maren. Det er litt sånn dumt for alle spåne på gården min, som er mega teit. Oi, jeg kjører feil, jeg skulle jo opp på jordene. Ja, jeg kan kjøre gjennom her. Saken er det da, at vi hadde en mod installert. Jeg tror han hette Player Position. Og den modden fungerer sånn at når du logger inn i gamet, så starter du der du logger av. Men som jeg fant ut, så var det en bug i den modden som gjorde at spillet faktisk krasjet. Eller ikke krasjet, men serveren krasjet. Og når du starter den opp igjen, så er det faktisk ingenting. Altså alt har forsvunnet, alt er blitt resatt. Så bare vær obs på det. Ikke bruk den modden der, for den er ødelagt, i hvert fall den versjonen vi prøvde. Ok, men vet du hva, det er ikke så veldig mye mer å gjøre her nå, folkens. Resten her, da har dere egentlig sitt. Nå skal jeg bare kjøre over med ugressmiddel. Han må gjøre seg ferdig med flatinger her, eller pressinger. Så er det egentlig klart her. Og så er det da opp til deg. 3000 likes på alle videoene, så blir det altså daglige episoder neste uke også, inkludert med andre ting. Jeg har et par andre ting jeg vil ut på kanalen nå, så... Vi satser på 3000 på alle. Da mangler litt på mandagsepisoden, som sagt. Så fikser det først. Og så fikser dere på gårsdagens episode og denne. Så er vi i mål innen søndag. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Det er så fantastisk. Jeg digger dere. Dere er awesome. Så ses vi i neste episode, folkens. Ta-ta!